Fy fader, og så skal dette gå. Låra mine er mørbanka alt etter en halv kilometer av ploget. Det var noe annet enn forrige gang, det var varmt og bløtt. Jeg har vært litt overmodig i dag, visst. Rett frem. Rett frem. Espesmussens grav. Så rolig. Får jeg komme forbi der før? Det var litt trangt. Ugle, kom igjen. Passer. Nei, her. Sånn, ja. Takk. Ok. Venstre. Oi, fast stavnet. Skal vi se. Høyre. Løype! Venstre. Venstre, ugle. Sånn, ja. Mamma. Gå bak. Fy faen, altså. Stå. Her er det jo. Kommer det faen ikke opp heller. Ugle. Stå. Jeg må ta med skia. Ja, fy fader. Når jeg tok av meg skia, så holdt jeg på kvisten som seilet ned i elva. Det er jo bare livsfarlig det, for en som ikke kan gå på ski. Stå nå. Da går vi. Herregud, det er jo rimelig glatt å gå med disse skiskoene. Rolig. Rolig. Ugle. Rolig. Å, så flinke. Jeg måtte ha et hundekjeks i lomma. Sånn. Ok, da var det siste. Siste etappe igjen.